je zag. Få olje til å bruke lengst tid fra A til B. Du kan ikke ødelegge, flytte eller røre bokstavene eller olje. Olje starter sin vandring om 30 minutter. Men jeg vet ikke hva hverken A eller B er. Det er to bokstaver. Ja. Ja, hadde det bare vært noen bokstaver her. Bokstaven, da? Hva ser du til? Bokstaver. Bokstaven A? Ja. Ja, der er B-en! OK. Det begynte så bra. Finner A, da. Ja. Ja. Der er A. Der er A. Det aller første tenker jeg naturlig, at vi låser og satser på at Olli ikke har nøkkel. Lengst, ja, liksom, hvis han både har blindfold og veier 900 kilo, da er vi jo her til morgen. For å gjøre litt ekstra morsomt, så kan vi jo guiden på en liten sånn omvei, altså flytte løypa litt. Sånn, ja. Du vil jo hjem i dag, du også. Ja. Men vi får se, da. Sånn, og så må du ta med deg de dekkene. Lurer på om du har tilgang til huset? Jeg kommer til huset, ja. Du har tilgang til huset? Ja. Med nøkkel? Ja. Burde du ha spurt tidligere? 3, 2, 1, og der. Ah, fri vilje, det tok ikke jeg med. Det vi må håpe på nå er at Olli er såpass høflig og følger instruksene. At du følger de reglene som andre legger også. Skal ikke du følge pilene, eller? Nei, jeg følger bare løypa, ja. Du følger bare løypa, ja. Ja. Men løypa, jeg har lagt en annen løype for deg. Det er jo en drittoppgave. Nå er jeg god her. Så gjør vi så. Blant et total hindring. Livet tror jeg liksom gjør litt sånn som meg. Kaotisk. Skal den ikke bare skru, da? Er den på feil vei eller noe? Det er sterkt, liksom. Faen! Planen min nå er jo slett å lure Olli, og på en måte bare fekte litt sånn, uff, nei, jeg vet ikke hvordan det er. Og så går han inn her, så bare... Fuck! Åh, det gleder jeg meg til. Ok, nå er jeg klar. Jeg er klar, er du? Veldig. 3, 2, 1, der. Lykke til, Olli! Takk skal du ha. Men hva mener du? Nei! Hei, hvor det går! Nei! Jeg glemte å skru av på! Å nei, Olli. Ikke... Han leter etter verktøy for å komme seg ut. Shit, jeg er nervøs. Det er som om jeg har en seriemorder i hjemme. Nei, han sitter fortsatt fast.
antikke greier. Helskottes. Jeg jo hundeier, så jeg vet jo hvordan jeg får kontroll på Olli. Olli jo egentlig et hundenavn, det ikke det? Olli? Olli, kom her! Olli! Ta med litt strips, så han ikke får av seg det halsbåndet. Bra, Olli. Vi får på dette her. Flink, Olli. Sånn. Tre, to, en. Kom, så går vi tur. Kom, skal vi gå tur? Skal vi gå tur? Kom, Olli. Olli. Olli, nei. Kom her. Kom. Kom. Nei. Olli. Kom, fot. Kom, på plass. Olli. Nei, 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 nei. Olli. Nei. Kom her. Sånn. OK. Du får ikke til det, vet du. Det er masse knuter og Ja, jeg merker det. Ja. Jeg stikker. Den ben der oppe, nå kan du gå opp der. Kan løpe opp der. Løp. Alle, alle, vær så god. Bra. Bra, Olli! Fint er du. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.